Gud velsigne dere, og velkommen til en kort lite program her. Det er bare noen få minutter, men enten det er mange eller få minutter, så er alltid Guds ord det samme. Det er ingen forandringer på det. Og igjen så lytter dere til evangelist Ove Jan Ludvigsen, som tidligere i disse sendingene på YouTube. Og jeg er veldig glad og takknemlig til Herren for dette privilegium å kunne formidle det åndelige budskapet fra Jesus. Det er det viktigste budskapet i hele verden. Og derfor er jeg så glad for å kunne være her og være i en tjeneste som også vil tjene deg til det beste, om du vil ta imot dette budskapet her, som jeg er overbevist om er basert på Guds ord, og du skal få prøve det etterpå du har hørt det. Så skal du få prøve det på skriften, om det stemmer eller om det ikke stemmer. Og så langt jeg ser og forstår ut av Bibelen, når jeg tar foran med dette, så stemmer det. Og derfor står jeg frem med frimodighet, og så forkynner jeg det. Og da er budskapet for denne gang, på bare noen få minutter nå, åndens budskap. Og der er mange taler om åndens budskap, men hva er åndens budskap? Åndens budskap ifra Herren, det er det som vekker opp mennesker gjennom en dypgående, åndsfullt, profetisk tale. En profetisk tale trenger nødvendigvis ikke være at noen står frem med et budskap, så sier Herren, og det og det og det og det og det kommer på løpende bånd. Men et profetisk budskap kan også være en salvet tale, åpenbart, som ordet blir åpenbart ved den hellige ånd. Det er like mye profetisk det, som et sånn profetisk budskap som har, så sier Herren, når man begynner på det, eller avslutter det. For åpenbaring, åndsåpenbaring, over ordet i en preken, det er profetisk. Det er profetisk. For Herren åpenbarer bare i profetisk sammenheng. Ikke noe annet. Når han gjør noe. For at menneskene skal vekkes til liv, komme til sannhetserkjennelse og tro på Gud og bli frelst. Og Bibelen den sier i Efeserbrevet 5:18, drikk dere ikke drukna vin, for det fører bare til utskeielser, men blir fulgt av ånden. Og Bibelen den er klar. Det er ikke av den religiøse åndelige, eller av den verdslige kilden vi skal drikke av, eller bli fulgt av. For slik drukkenskap fører til utskeielser og perverse handlinger. Og selvfølgelig så skal vi heller ikke drikke av den fysiske vinen som blir laget på alkoholproduserende fabrikker og så videre. I alle fall ikke drikke oss drukne av den. Men for det fører også til utskeielser og perverse handlinger. Det gjør i grunnen både den falske åndelige vinen og den fysiske produserte vinen som vi ellers kan få kjøpe flaske. Men for slik drukkenskap, det fører til utskeielser og perverse handlinger. Og så har vi, men blir fulgt av ånden, sier Bibelen. Det er det viktigste for oss som er frelst. Det er at vi blir fulgt av ånden. I den rette åndelige fylden så skjer det noe. Føres man inn i en åndelig atmosfære. Og i en åndelig dimensjon. Hvor den profetiske ånd fra Gud gir sitt budskap i profetisk kraft under åndens åpenbarelse og tale. Og det går på dyptene
i menneskenes hjerter. Hvor mange ganger, ja mange, ikke mange ganger, men i alle fall har jeg fått det slengt i nesa. Når jeg har stått og talt Guds ord i offentlig friluftsmøte, det er forhatte budskap. Dette kan ikke folk tåle å høre. Det sa de til Jesus også. Dette var en hård tale. Og så gikk de fra ham. Og så vendte han seg til disiplene, og så sier han, vil også dere gå? Så sier Peter, hvem skal vi gå til? Du har jo det evige livets ord. Det profetiske Guds evige livets ord, det ligger i en bibelsk hårtale. For den bibelske hårtalen ligger hele Guds kraftfulle kjærlighet bak og driver det frem. For at menneskene skal få del i hvilke planer Gud har med mennesket. Og det åpenbarer hva som bor i menneskene. Ikke bare de ufrelste, men også hva som bor i det dypeste indre livet, i oss som er frelst. Vi trenger en renselsesprosess vi også, å gå igjennom kontinuerlig. Vi som er frelst, for å ha et rent, kraftfullt og knivskarpt åndelig budskap å forkynne. Og hvis vi da er åpne for Herrens irettesettelse og formaning, så gir han oss også budskap i ånden, vi som er frelst. Spiritister og utfrelst og ufrelst og magiker og trollmenn og alt dette her, de får ingen budskap i ånden ifra Herren. De budskapene de får, de er sataniske, men de er veldig etterlignende, de åndelige som kommer ifra Gud. Og det er det som er faren med dem. For de etterligner det åndelige. Og det er vel kanskje en av måtene Satan dukker opp som en lysets engel. Ja, og det har han lurt mange på, og det lurer han fremdeles mange på. Og er vi da åpne for Herrens irettesettelse og formaning? Og gir han oss budskap i ånden? Som ryster alle grunnvoller når det er at de formidles det budskapet. Når det formidles i rett tid, på rett sted, til de rette mennesker. Guds budskap, det profetiske, det har alltid hatt en virkende kraft. Det har alltid slått rett inn. Det har alltid skapt reaksjoner. Og så har vi kjennskap til det at når djevelen reagerer, da blir det virkelig reaksjoner. For han freser, og han raser som det verste udyr som tenkes kan. Han er som en brølende løve som går omkring. Og han ønsker ikke at det skal bli formidlet et budskap ifra Jesus. Og slettest ikke et budskap i ånden som har et så, sier Herren. Det ønsker han absolutt ikke. For han vet at alt som har relasjoner til Bibelens budskap og Bibelens forfatter, det har et så, sier Herren, som overskrift, og det har et så, sier Herren, som undertegnelse. Og det ønsker ikke djevelen å høre. Det hater han mye verre enn pesten. Men vi som lever i ånden og vandrer med Jesus, og ønsker å fordype oss i skriften. Vi kjenner at det løfter oss opp på høyere grunn når vi står frem med et budskap i vår tid. Så sier Herren. Men som jeg også sa, en salvet prediken kan også tas som et profetisk budskap. For en salvet prediken, den er åpenbart ved den hellige ånd. Der kommer åpenbarelsen av ordets dybder frem. Og det er det som er så veldig godt, det er det som er så herligt, det er det som er så dyrebart. Og det gleder oss. Halleluja. Og det er dette vi alle trenger i denne tiden. Åndelig oppvekking. Når det gjelder Bibels frelse.
og hva Herren har for dem som søker ham. Gud velsigne deg til en opplevelse av det, og til en opplevelse av dette. Og ha en velsignet fremtid, det kan vi si amen til. Takk og lov. Men det er nettopp det vi alle trenger i denne tiden, en åndelig oppvekking. Og det kommer kun ved åndelig profetisk åpenbarelse av ordet. Og når det gjelder Bibels frelse, der er mange har funnet frem til en frelse de ikke er noen frelse, og de tror at de er frelst i den demoniske barnebestenkelsen. Det har blitt deres frelsesgrunnmål. Jo verden for et bedrag. Jo verden for en fortapelsesgaranti der ligger i det uhyggelige budskapet om å være født på ny eller frelst i barnebestenkelsen. De kaller det barnedåp, men de kan ikke kalle det og bruke ordet dåp i den sammenhengen, for det er en hån og en dypgående bespottelse mot han som sa, og enhver av eder døper dere i Jesu Kristi navn. Ja. Snakk om dåp i annen sammenheng og i en annen setting enn den dåpen Bibelen taler om å bli begravet i Jesu navn, så taler vi om en ubibelsk dåp. All annen dåp enn det Bibelen taler om, det er fortapelsesberettiget og garantert en evig fortapelse på de som bygger på en slik falsk og grotesk antikristelig frelsesgrunnmål. Vi trenger et budskap i vår tid, som Peter stod frem med på pinsedag, da han hadde åpenbaringen over misjonsbefalingen, så sa han, omvend dere fra denne vanartede slekt. Omvend dere fra alt dette rituelle, alt dette sprøyte, alt dette mirakelskapet som de holder på med. Omvend dere ifra det. Og enhver av dere la seg døpe i Jesu Kristi navn. Det er Bibels frelse. Og det er en frelse alle vil ta imot, som er forutbestemt i Kristus før verdens grunn ble lagt. De vil ta imot det, for de vet i det øyeblikket de hører det, dette budskapet, det gjelder meg. Og hvorfor forstår de det? Jo, fordi at de er utvalgt i Kristus før verdens grunn ble lagt. De religiøse, og de ufrelste og så videre, som ikke vil ha noe med dette å gjøre, og bastant går imot det, de hadde allerede valgt det før verdens grunn ble lagt. Da hadde de gjort denne groteske feilen, at de faktisk talt valgte en fraskrivelse fra alt det bibelske til fordel for en falsk ubibelsk frelse som aldri har ført frem og som heller aldri kommer til å føre frem. Gud velsigne dere til å ta imot sannhetens budskap i vår tid. For meg er dette så alvorlig og så maktpåliggende, åndelig maktpåliggende, og få sått rett inn i det innerste i ditt hjerte, slik at du kan forstå at Bibels forkynnelse ved åndens åpenbarelse til frelse, det er det eneste som holder. Alt annet er veiledning til en evig fortapelse. Hva velger du? En veiledning til en evig fortapelse, eller en åndsåpenbart forkynnelse som veileder til en evig frelse. Hva velger du? Er du utvalgt til Kristus før verdens grunn ble lagt, så ligger det valget i deg i utvelgelsen, og du kan aldri komme utenom og påkalle Herrens navn til å få oppleve en bibelsk frelse. Gud velsigne deg til det. Amen. Amen.